Mitt navn er Stian Paulsen. Og i dag skal vi begynne å etterisolere bygget. Lektene er allerede smelt opp. Full fart viser dere hele verste da. Glava Prof 34. Da er det bare å begynne å bære. Nå har vi fått rygget inn til gipsen så nærme vi kommer. Den er for Gyproc. De har en av fabrikkene sine her i Fredrikstad. Det er kult. Lokalt. Nå først forbereder vi oss litt. Her er teipen som skal brukes på GV-gipsen. To tjukkelser. Skal vise dere hvorfor senere. To bredder, mener jeg. Unnskyld. Her har vi skruer til å skru gipsen med. Som dere ser så er de galvanisert. De har vært til utebruk. Kommer også fra Gyproc. Den her var viktig, vet du. Isolasjonskniv. Det her også er kapittel 3. Gyproc yttervegg. Den må vi lese gjennom, gutter. Det er viktig før vi begynner. Da starter vi da. Da skal vi først smelle opp isolasjon. Ettersom de her er snekret opp på CC60, så skal, bra filming her nå, så skal den passe imellom her. Litt strøkent. Nei, det er helt strøkent det. Den ene siden på glavaen føles litt hardere ut enn den andre, og det tror jeg også den er. Så den tar vi ut. Jeg er ikke sikker på om det er riktig, men... En ting som er viktig når du isolerer, den her får du ikke klemt sammen for mye da, men har du en tjukkere glavaplate, så er det lett, men sånn som det her, det er ikke noe bra. Den må være fluffy og må ikke komprimeres for mye, for da isolerer den dårligere. Nå har vi målt opp, og nå skal vi kappe litt. Nå kapper jeg flere på en gang faktisk, for vi skal ha dem i samme målet, flere av dem. Det var 3-4 minutter, det er ikke lett, det går ikke fort. Nå har vi til å rette her opp en feil allerede, for jeg må jo ha spikerslag til gipsen helt innerst her også. Så den må vi ha her. En ting jeg også kan nevne, sånn som den her legger jeg mellom skims da, for å rette opp den forhold til den veggen her, for den er jo ikke pusset, for det er vinduet tettet. Veggen har vi også sånn halvveis rettet, ikke 100%, for murpussen går litt sånn. Så vi har skimsa noen steder og tatt det verste. Hadde det vært et privathus, så skulle det vært snorrett. Det er det ikke, det er et par millimeter kjeft her og der. Sånn, nå har vi pakket inn det, så nå skal vi legge på nips, fordi at når det blåser litt veldig da egentlig, så blåser plassen ut. Nå skal vi smelle på nips for å holde på plass.